her står søstrene Bohaug. En liten applaus til de. Det er Tone Heidi og Marianne. Velkommen. Takk for det. Hvor kommer dere fra i Norge? Vi kommer fra Heddal i Telemark. Hvis du skal drive litt reklame for Heddal nå, hva er Heddal mest kjent for? Heddal er nok mest kjent for Heddal stavkirke, som er den største stavkirka vi har her i landet. Mm-hmm. Og den har dere et godt forhold til? Ja. Vi har så å si vokst opp i Heddal stavkirke. Vi har vært med i barnegospel der, både meg og Tone Heidi, og vi har også drevet et barnegospel, hele familien. Mm. Så der har vi vært masse. Tone Heidi, utenom å synge nydelige sanger fra sangboken, hvilken musikk er det du liker å drive på med ellers? Vær ærlig. Ja, jeg hører på veldig mye forskjellig musikk, men jeg hører vel mest på pop-rock, hip-hop og ballader og nesten alt som er. Altheten, da. Ja. Men her i Kigaren, her er det én sangstil som vi synes passer. Og hva skal vi få høre nå? Nå skal vi synge Norge, mitt Norge. Norge, mitt Norge. The Bohaug Sisters.